Som du kan se i de vedlagte dokumentene er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Nå arbeider deres. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg. De laster tomt av over lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebil går herfra. Rapporten nevnte noe om et rødt hus og metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den luken passer ikke inn. Det her, jeg må ødelegge alt. Thank you.
Der er Karin. Tyskerne oppover tungtvannet der. Det må være de tømmer. Det var siste. An alle Truppen, Rückzug zum Bunker. Wir müssen das schwere Wasser weg. Det skal til tysken. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja. Monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! De sind hier! Lastebilene.
Halt! Kein Schritt weiter!